Hei alle sammen! Tusen takk for at dere besøker nettsiden vår, markusandmartinus.no. Hvis du vil ha e-post fra oss, kan du bare registrere deg på nettsiden vår. Ja, og like oss på Facebook og Instagram. Og gled dere til nyttårsaften, for da kommer vi med en helt ny nettside! Ja, god jul! Merry Christmas!